Jeg er ikke i Chianti-området uten å besøke en vingård, så da besøker jeg Villa Il Pozzo i nærheten av Certaldo. Og denne gården er ikke bare kjent for sin vin, men også for sitt fantastiske kildevann, så familier rundt i området her kom hit og hentet vann i gamle dager. Og denne gården har blitt drevet gjennom flere generasjoner, og i dag skal jeg treffe Gianni Gori, sønnen i huset som driver vinproduksjon sammen med sin bror. Og Gianni viser meg litt rundt. Vi ser nå de veldig gamle rommene hvor vin ble gjort mange år siden. Nå er det et museum, og vi har alle de veldig antikke utstyrene og ting som ble brukt i tidligere. Og Gianni forteller meg at de produserer 10 000 Chianti-flasker i året. Vår Chianti her, labelet som Monticello, ble produsert. Also by my grandfather, so we like to maintain the traditional label for our this is, let's say, it's a really nice, easy and nice table wine. Okay. Ideal for a restaurant. Yeah. And mostly all kinds of Tuscan food. I see. Instead, this wine here is more for a special occasion. It's a Merlot based blend, barrel aged in new oak barrels for 12 months. So this will bring the real taste of Tuscan soil. Okay. And we have lots of passion doing this kind of wine since we can compete with the best other wines of Tuscany. Hjertelig takk, Gianni. Og på vei til Siena reiser jeg innom denne bitte lille byen. Og Monteriggiani, som ble bygget på 1200-tallet, består egentlig stort sett av dette torget. Det er utrolig sjarmerende. Men nå er det på tide å reise videre, og jeg peiler meg inn på Camping Colle Verde i Siena. Så rusler jeg inn til den meget gamle byen, som hadde sin storhetstid i middelalderen. Det tar ikke lang tid før jeg kommer til selve hjertet av Siena, Piazza del Campo. Og helningen ned mot rådhuset Palazzo Pubblico ser nesten ut som en amfi, omgitt av pittoreske bygninger, stappfulle av kaféer, barer, restauranter og forretninger av alle typer. Og her på Campo arrangeres det til med hestevedløp to ganger i året. På tide med en liten matbit, og så ut etterpå for å se mer. Blant annet det mektige kirkebygget Duomo. I denne byen er det små arkitektoniske perler rundt hvert hjørne. Og er du kunstinteressert, kan du gå i dagevis i Siena. Men nå er det å karre seg tilbake til campingen på Globia. I dag er jeg spent, for nå skal jeg til en liten økologisk drevet gård ved siden av Pienza. Podere El Casale heter gården. Og i enda en smal, humpete vei så kommer jeg hit. Ja, der står jeg med bilen. Dette er et fantastisk sted. Her, restauranten. Uterestaurant bak huset der. Utsikt. Og jeg skjønner med en gang at dette er noe helt spesielt. Hele den plassen. Det er jo helt rått. Det er bare å sette seg ned og nyte. Og jeg tar meg en insalata. Med et glass lokal hvitvin. Og den kunne ikke vært mer lokal. Den er produsert her på gården, faktisk. Bak sypresstrærne kan du ane en vei, og den går til Pienza, den nærmeste byen. Og hit flyttet sveitsiske paret Sandra Schmidig og Ullis Brandli for 25 år siden, for å drive økologisk gård her i Toskana. Og de lever 100% på egenprodusert mat. Her er til og med toalett og dusj. Sjarmerende. Se på det her. Fantastisk. De kjøpte denne 800 år gamle gården for en slikk og ingenting for 25 år siden og har bygget opp et ordentlig godt renommé, både restauranten og som campingplass. Og i kveld skal jeg virkelig få smake det selv. Fantastisk hjemmelaget middag
laget av Sandra, med kjøtt og grønnsaker og alt fra egen gård, og rødvin selvfølgelig. Jeg våkner til dette været og nyter tilværelsen her i Toskana, Potere il Casale. Du kan like gjerne merke deg navnet og stedet med en gang. Og mens jeg spiser Sandras deilige frokost, har hun noe å si til deg. I think people, Norwegian people, but also people from other countries should come to this place here to be a part of the real life of Italy and mostly Tuscan life. If you are here, you see the sheep from where the cheese is coming, the pecorino, which is sheep milk, which is so famous, but also make being a part of the life of here, of the vegetables, of the way of living. I think it's a bit like coming in my house if you come. And I like to share because it's important today to know from where food is coming, why this valley is so beautiful. Everything has a reason in our life. And also here, if you come and you go home, you take something little with you, which is not just a touristic part, which is beautiful, like Montepulciano, Pienza, which can enjoy museums, houses, monuments. You have a part of the way of living here in Tuscany, which I think is important when you come in another country. I hope to see you. Anyway, we are always open. Thank you very much, Sandra. Hjertelig takk, Sandra. Dette er et minne for livet. Jeg føler virkelig at jeg har vært hos deg privat, som din private gjest. Og nå skal jeg til Roma, men først innom Pienza, siden jeg er i nærheten. Det blir en snarvisitt med noen bilder, men vakkert er det, som alle disse små byene i Toskana. Det sies at byen ble skapt av pave Pius den annen på 1400-tallet. Et par bilder til, og så reiser jeg mot Roma. Pia kommer nemlig med fly for å være sammen med meg i Roma i 3 dager. Herlig, Globia! Vi får besøk!